Så jeg fikk jo beskjed mens jeg satt på lunsjen med Herman. Da satt vi der og spiste etter en restitusjonsøkte etter Vålerenga-kampen, og så ringte plutselig telefonen, og der sto det Frode Grodås. Så da skjønte jeg vel egentlig hva som kom, og det var selvfølgelig, ble god stemning på lunsjen der da, så det var veldig moro. Etter den telefonen så var det egentlig bare å komme seg i dusjen og reise hjem og pakke med seg et par bokser og noen sokker, og så komme seg av gårde. Han ringte vel 12:30, og så var det trening klokka 3, så det var Det ble hektisk der da, men det var en bra type hektisk, for å si det sånn. Fikk jo være veldig tett på et veldig høyt nivå da, flere spillere som er ute i store klubber i Europa, og koster mange hundre millioner kroner, så det var ekstremt lærerikt. Fikk kjenne litt på det nivået der og få noen referanser fra hvordan nivået er der ute, og det var absolutt veldig lærerikt og veldig moro for å være en del av. Ja, det var bra trøkk der nede og på Ullevål også, men du skal aldri undervurdere et nesten fullsatt marinlyst. Det er gåsehud når du går ut der og hører gamle gress og måten Union synger på, og det trøkket som kan bli her også. Så det er en veldig intim og fin stadion, og ja, det er flere ganger jeg står på start der og kjenner at det her er kult å være en del av. Kampen mot Viking blir garantert en tøff kamp. Det er et godt lag med masse bra spillere. Spesielt offensivt kanskje, men samtidig godt organisert defensivt også. Det er et veldig tøft lag, og har jo vært på samling med Berisha nå og vet hva han står for. Så det er bare å være klar på tilbakespillet der, at han kommer jagende etter den ballen der. Så det kommer et lag med sinnssykt trøkk og energi, og så må vi være rolig med ballen og tørre å spille vårt spill, så tror jeg absolutt det. Og med Godsunion i ryggen i tillegg da, så tror jeg vi kan få med oss en seier herfra.